Yes, hallo alle sammen. Litt grå og regnfull da i Larvik. Jeg filmer meg ute fordi at det er et geitehelvete der inne med barneskrik og det som er. Så jeg har fått klage på det, og jeg skjønner det kan være litt irriterende å høre på. Sånn er det. Jeg sliter veldig med det der. Det er ikke så lett å bare stikke av fra unger heller, når de er så små. Uansett, i dag skal jeg teste den her. Rain, svensk energidrikk, Peach Fizz. En nyhet, stod i hvert fall på, jeg var i Sverige, så stod på skapet. En ganske årlig energidrikk-serie, må jeg si. Jeg har kjøpt noen av de tidligere, så jeg er litt spent på den her. Sukkerfri, sådan. Ja, fresk og god, må jeg si det sånn, absolutt. Lært merke at den er sukkerfri. Litt annerledes, men vet du, helt til å være sukkerfri, så er den ganske bra, altså. Rett og slett, ja, det er mye smak i den likevel, og så er det noen vitaminer og litt sånt, da. Dillad, oppi. BCAA. Nei, vet du, det her er en av de, det er absolutt kjempegod, synes jeg. Jeg er veldig glad i fersken smak, da, så det hjelper jo litt der. Jeg tror jeg triller en, vet du, jeg triller faktisk så mye som en svak femmer. Jeg synes den her var absolutt kjempegod. Det er sånn jeg kunne kjøpt et brett av neste gang jeg er i Sverige. Jeg liker alltid å prøve igjen først. Så ikke jeg går på en smell. Det var bra. Har du prøvd den? Skriv det, ja, din mening i kommentarfeltet. Ellers håper alle sammen har en litt god fredagskveld. Det skal jeg ha. Fordi det er Premier League start, og det er Brentford Arsenal. Så jeg gleder meg.